Hjertelig velkommen til hesa løte og Ebenezer. Vi ser ferien om at vi kunne sende til kun hesa halsan til alt tikkun som sitter heima ved hus her ur Ebenezer. Og vi sammen her i kveld, sammen vi sangkøren i Ebenezer, og 17. så kommer Nils Paul Nånstein øsne at bære åkene halsen. Hetta ein løyentøy her vanar og tradisjoner settar til viks, og nekv må huksast av nutjon. Og vi her i Ebenezer øsne nøyt av brøytast. Men øytevist, Herren brøytast ikkje. Johannes innløyer i synen evangelie såleis. Alt våre til vi honom, og utan han ikke til av tog som til kraftmykje lår. Men Herren konkur. Han konkur iver korona. Trobelagan som vi sitter ved i kveld. Og tøyper til av kvila. Til vi vita at Herren ræver iver ødel. Vi vil enda finna ikke at ikon hjertelig velkommen til hesa løte Ølsomel. Ølsomel saman vi kvar nøron, og Ølsomel saman vi Herren og i øyne anda. Let okon leggja hesa løte framfor Herren. Fei vid prøysa tøyne navne fire, at vi hava hesa møvelegar, som du giv i okon, vera omortut. At kunna vera saman, hver især, men saman jo ein anda, og saman vi ter. Vi ber om at du vil sikne hesa løte, som vi sender her i Ebenezer, at vi må kunne åpne hjørster okkara, at vi må kunne hukse om kan annan, at vi må kunne bia vi hver nør, og at vi kunne være saman, god feir. Hjelp okkon, at standa saman, i öllum tøy som du hever lært okkon. Og vi ber om at du vil fylla hjertet okkara, vi karlaga, og skynsemme fyrir hver øren her som vi og vi tog innom dyra bæra navnet. Amen. Frälsa så dyra bär, honom utror matfär, Guds barn att nämna sig under fullt namn. Ja, la, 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 la,
Hjertelig velkommen en affär til hesa løtene vi sanje og tonleggje ur Ebenezer. Om hesa tøyene så pleier vi å glede oss til årlig nødgjørsvarslene her i Ebenezer, men som så mengt anna og i år, så blir det heller ikke til. Tøy vil jeg vite, og i stedet senda tikkun hesa nødgjørshelsene fra okkon og i Ebenezer-kornen. Vi hørte just sannsjen Gledebostor, og i tjonene Gunri og Peter Simonsen eia bei år og læ til, og det var Gunri selv og sang Anna Ørnde. Neste sangen vi fra Sintja, det er sangren Vetur om teier, som Øssur Berghammer hever tøyt til først. Neste sangren eitur vid vanta til, og det er en sanger som Ingolf Rasmussen hever Twitter enskon. Sangren bygger spekler opp, først ved kvinnerøtten, og så mannfolkarøtten, og sello kommer inn, og så til sors og brusa vid ødel samlei. Johan Savale, han spiller klaver, og vi er så heppen jeg har finnet cello vi, og til Kristina Avale som spiller cello. Åt
Vi får nu att synja sanchen mot hjärsta ens och Betlehem. Och heter en sanker som Charlotta av Valje Olsen hever tøyt. Tar vi da synja henta sanchen, så kommer Nils Paule Nonstein att börja hälsa fram från oss. og går narskast enda noen av en åre, og kan jeg sige for dere ødelig at dette her var ikke et år som dere vant for å suttje så lasner ut. Jeg husker ikke nægare i forrige, jeg bor jo en stor part av hesten året nesten i Danmark, jeg vant at dette året for å være så lasner. Så mest av, jeg kan slå si, av omfarsøttene som må være, at de har med avmarskingen som de har sett for okra liv, okra familieliv, og arbeidsplass og skoler. Og jeg husker at det ofte har vært ganske store, og så har jeg sett alle disse her store personlighetene kommer fram og skudger noen. Jeg husker særlig om det som har vært nyrre. Statsministeren kommer fram etter Fredriksen, og hun sier at nå lukker hun nyer, og det tøyende personer som har vi til at leie land i jøkken disse her kreppene som du har trakket fram, og i forrige har det vært på samme måte, løkmauer, og det tøyende personer som har trakket fram og sagt at så løsner være reglene, så løsner skal dere lov være nå, og en av tøy, og vi vet ikke så langt. Ønsken av åkene har vant det her. Og utan Iva så har det styrene vært i hjertet, og jeg har vært takksom for de personer som har trakket fram til å være
Vi är stora personer kunde säga för okra samfälla och för okra liv. Men låt oss inte glömma att den största. Låt oss inte glömma att den största personen som okra har inne i okra liv som tryggvande och som okra har bruk för att leta till. Så jag har hot till att du sätta fokus på han här i lötena och jag har ordet och i kväll. Och jag får läsa färdigen ett brott ur Hebreerbrevet kapitel 4. Och här ständer så läsnar om Jesus. Och om det som okra eia. Och kunna säga att okra eia lejare som har lagt och väl och gjort någon här tøyina. Men okra hittar till en som okra. Och som lejer och som dår att leja sitt folk. Och läsa så läsnar i Hebreerbrevet kapitel 4 och vers 14 till och vi vers 16. Vi til at vi nu hava stóran høvesprest, som færen jöknun himlanar, Jesus, son Guds, så let jeg halda fast vi jottingsna. Du vi hava ikkje høvesprest som ikkje kan hava samtjensle vi veikleiken okkara, men ein som frastavur og i ötlun av sama hot som vi to utan synd. Let jeg tog vi dirvi styra framfyr i hasete nøyenar, så vi kunne få miskun og finna nøye til hjelp og i rattare tøy. Og Herren sikna året som dere har lese. Herren kallar dere til at gjøre tvei ting. Ja, og kunne ikke opp til stora personligheter som har lagt dere vel, og kunne være takksom for til arbeid som har vært gjort, til regler som har vært stundar ut. Men til han som dere ikke opp til først og fremst, som har liksom sett reglerna för okra liv och som har skapa karvanar om en tillvaro inte bara här men ute i eviga som så god och så ljus och så vånrik för som näga kan göra till Jesus. Och han kallar det till att göra två ting. Det är som texter han skriver över till tryggande folk som har haft det trobult. Det är inte väl omfarsat så läsnar. Men de har haft ett torrför som tryggvande att kunna mötas. De har haft ett torrförst i bygden här som de har bo. Eller i byn här som de har haft sitt virke. De har följt sig trust av samfunnet runt om dig. Några av dem har beinleis liv för sina trygg. Och kanske onkra av dem huxar som åker onkra kanske av huxa och i jöknen här ser tøyina. Hver Herren i ödlensen här? Hva skal jeg gjøre? Og her oppmuntrer til tarra. Først og fremst, halt fast ved Jesus. Halt fast ved Jesus. Hvor skulle vi gjøre det? Han forklarer, han sier, Jesus, han sånne gods, han ikke bare menneske, han ikke som statsministeren, som løkmauer, som teg og hava vitan om helse, og om hvordan jeg kunne hjelpe hver øren, til det kommer til sjuke. Han større enn menneske. Han sånne gods. Ja, han oppe det større enn bare ein og for soner Gud som et menneske kan være, tog at han Guds soner som færen og gjøkken til himlanar stendet her. Jesus soner Gud som færen og gjøkken himlanar. Hva det som ligger ui tog? Jo, Gud han gjørst av sålasner at ein mittlum med å være i mittlum Gud og menneske. Ein som kunne knyta Gud og hans folk saman, og det var høvesprester. Men høvesprester var et menneske som får inn i en kjalt halvdom som bare var en skutje av tilverilige, her som god var. Men her som sånne gods, han stor. Han større enn alt her personlighetene som går suttja. Han færen inn i sjølvan himmelen, og her hever han gjørst reinsan for mine synd. Da jeg leser i Hebreerbrevet til dømes i kapittel 9, så vil jeg forklare hva Jesus gjør det her, da han får inn i himmelen. Det stender så løsende at Jesus, han får ikke inn i en halvdom som gjør det å være vid hånden, og best være mynd av hennes hanna. Nei, han får inn i sjølvan himmelen, for nå stod jeg framfor Asien Guds, okkon til besta. Hatt det som han gjør det. Han en stor høvesprester, større enn alle hinner. Tror at han sånne Guds, og tror at han færen helt inn i himmelen. Han originala, framfor Guds Asien, og han har gjort rensan for sitt folk. Til å lede dere halda fast ved han. Lega mykje hvordan dere opplever hessa tøyina, hvordan året færre. Han har gjort nega fyrjøgon som ungen annar har gjort.
Ingen av teimen leieren, først i Førjen i Danmark, eller rundt Hendenheim, som har gjort sitt beste fire at verja sitt folk og imot omforsattene som hever herja. Ingen av teimen kan medast vi hendan Jesus, som leier og helt inn et Guds hjärsta, og hever gjort rensan her, la deg halda fast vid han. La deg halda fast vid trunn av han og jottan. Så til det første, halda fast vid Jesus til at han stor. Men så gjerne nummer 2, til heter her at han ikke bare en som færre her som avstander okra mittlån, men han en som bjøver og at fylltja seg helt fram for god. Det stender så løsner, led jeg kom vi dyrve stå fram for hasede nøyenar, så vi kunne få miskon og finne nøye til hjelp og i rattare tog. Og kunne hava dyrve, jeg stå fram for skaparen, vi ødlet heim om byren og tankon, som okra hava vært i jøknen i hessa her togina. Og for okra spurningen fram etter, hvordan lunge for dette halda av fram, hvordan for det enda, og så videre. Alla hessa spurningarna kunne okra vi dyrve komma til Herren vi, og kunne trakka fram for god og jøknen Jesus. Og så stender man som greisen låse, at han er jo samkjensle vid veiklagen okkar. Her en som ikke bare er Guds soner, men som er verlet menneske, som har livet livet under de omstående som åker nå som mennesker livet. Vi tar truste som vi tar frestingen som kommer. Men ikke vi tar fettelen som så han var utansint. Men han fresta over til det ytterste. Ta åker djeva ivor og djeva opp for frestingene. Så jeg orsker ikke mer. Ta han til det avfram. Så han vet hva det å være fresta og lyka av botten. Og hesen er jo samkjensle vi og han vet hva det er gjøkken. Han er jo veri her. Og han elskar den korsene. Så let deg ikke bare halda fast vid han, men let deg eisen færa vi honom framfyrir god, her som god sitter altså i nøye hasa, det her som nøye kan flåta inn i tutt liv og inn i mitt liv. Let deg bia, det er det som han sier. Så let deg halda fast vid trunna av han, ja, men let deg eisen og i praksis trakka framfyrir god og jøkne Jesus, og bia okra bøn, og kalla av han, og leggja framfyrir han okra sorg, okra glede, okra våner. Og let deg oppleva dette her som Herrens folk oppleva og jøkken tøyene, eisen tøyde vi tar først, at de har finnet miskon, de har finnet hjelp og i rattare tøy. Så Herren kallar ogen som samkomma, han kallar ogen som folk til å halda fast i trångon døven, og han kallar ogen i jøkken hessa tøyene til å søkja han, til å bia og være en biande samkomma som er samfella vi Herren. Let deg eisen gjøre det, og som saunast og Ebenezer. Og hver enda tykker saunast som hitja, halda fast ved Jesus. Søkja han, let bønene være en part av tykkra daglig deg og tykkra liv. Tykkra nytt årstende for framman, og vi vet ikke hva du tar ber, men og vi vet hva vi ber til. Og vi vet at hesen Jesus, soner Guds, han kjenner eisen tøyna som kommer. Og han er mentor til at bera sitt folk, og for nå i bøn til at jeg kan ive til hans herre, som samkommer einstengeligere og som folk. Så let dere bia sammen. Herre Jesus, og ikke jeg takker til hjertelige. Fyre hver to Takk for at du er han stor i høysbrøsten, du er sånne gods. Han som har gjort rensa for okra synd inn i sjølven himmelen. Og takk for at dere kunne og i okra hjärsta og hardt bia til tøyn, til som kjenner okra omstøver, og som vet hva de mennesker kunne fære jøkken og ta det torr først. Takk for at du kunne søke hjelp til her. Takk for at her er miskunna få. Herre, takk for at du kjenner framtøyna. Takk for at du ber henne. Og takk for at du mentor at bera til folk. Og nå bygger Herre om at du vil signa land og folk. Og be for dem som styrer og roa her. At du vil gjøre dem vursdan framvis til at styra vel. Herre, takk for samkommene her, og til folk som saunast her, og be at du signing over på en einstegan, og om hver enn okra er støtt. Herre, takk for at du kan fylla okra hjärsta, så løter vi tunne frie, og gjør okra tunne vogn om eisende bjerstar dier som koma. Herre, takk for at du kan letja alt for i land og tunne hendur, og be at tunne signing over land og folk, i Danmark som okra er knutt et, og herre, så mange som okra kjenner her. Be om Herre at du må være stor i okra livet, og bøn om å være livande, at du kan finne å hjelpe seg her. Vil du høre okra bøn og be i Jesu navn.
Amen. Ja, jeg får synge en sang for dere som en jólasanger som Simme har gjort. Simme har gjort begge år og le. Og blir ordentlig god igjen til sangen. Så han eiter av jólanått ur høven himna kvolve. Og det om da Jesus ble fødder, og så det eisne om det her at vi ikke at alt skulle ha det godt av jólen, at det ikke skulle være svang og kaldt, og at vi ber for akkurat kjær, og at de skulle ha det godt. Så det en ordentlig djevande sang. A jólanått ur høvun himna kvolve, vær sungen ter ein lovsångur så hårt. Ta anglar trino nior og ta gulve, her kroppa tuin vær sett a jólanått. Ta tu og tunnun luiti latna velde, let kyssa te a kinn Mario moi. Let åpna fyri okkun løysins kjeldo, du fyri oss a krossi hevur døy. God let og synja vi tui angla skæra, som lova je og prysa je tutt navn. Te jólene nu okkun kono læra, at det som vi det fører trygt og i havn. Let okkun så tui hendur teka saman, og synja glia båskap tuin og i kvöld, og innskja ödlun jóla fri og gaman, at ondje og svong og ondje köld. Vi takkat her nu åre fyr at loja, og fruast iver fri og dagligt brei, og fyre okkar kæro nu vid noja, og i bøn om at hei loja ongan nei. Om vetrar stormur strøypur tjøknon håre, og køver dreim om bløy og følvut jól. Kjøtt i landjast løyur mot i våre, ta attur fyr at skoina bjørstun sol. Ta attur fyr at skoina bjørst tuin sol. Takk fyrir Maria, vakkert. The Holy City, det heiti av den nasta sannsjonen av førskon eidran Jerusalem. Bare Tinskar, han synker ørendene av sannsjonen ved sønne fram ur gårøtt. Og Kåre teker under unilan. Jan Savale, han spelar orgel. I svøvne bestist, ein dreima sjón så gå. I sva mi ui Jerusalem,
vi templi her stå. I hørte bøtene sungo, mer tykte som ta vær. Av englar rødder sendo, av himli atur svær. Av englar rødder sendo, av himli atur svær. Jerusalem, Jerusalem, lilla di upp vi sång, Hosianna, oj du högsta, Hosianna till vår kung. Ta brøttist atur dreimur inn, og i tune kvarv kvørs ljå. Ta takna i Hosianna, tei smav og sung og frå. Og i gato føre solen kvarv, vær dimme kalt og rått. Ta skudje som av krosses deg, av fjæron hedje hånd. Ta skudje som av krosses deg, av fjæron hedje hånd. Jerusalem, Jerusalem, synge fra himnas tron. Hosianna, oj du högsta, nu kongur du ner i nåd. Og atur skiftes mynden som nudj vær jøren ta. I sa en halga stegin, vil lusens vatnan la. Guds ljós gøder ljómaje, hvor jobben stå og li. Og vi vil du släppa in, tei komo inn i fri. Ai måne stjörnor nøytust her, ai sol, du helt av vær.
flott. Jeg har alltid lært deg lukka slippe klappa livet her hjemme. Vi får nå at takka for okkon. Takk for at tid lytte av. Hesa nødgjørshelse fra okkon i Ebenezer-kåren. Vi får at enda vi er synsja sannsyn heila ja nått, tøyingene tja Anfinne Settberg. Vi orkle sitter en som avur, Johannes Avale, og Jens Kristian Gottesen, kårleiere, og vid, Øtlsommel, initiatikon Øtlund, et av herren var signa nødjar, og takk for det farna.